Ja, men de tror att du är hemma, vet du. Det är ju det. Det är ingen tjuv som går hem till dig om du tror att du är hemma. Vet du, det är ju som med den här bilen. Jag menar, det går ju att bryta sig in på den. Kan ta 10 sekunder. Nej. Jo. Har du cigarettändare i bilen? Ja, ja. Har du det? Här, men prova den. Det är bara att ta och prova den. Du smidig som helst. Bara trycka in den i cigarettuttaget. Men du, vi har rökfri bil här också. Oj, låt. Så, kolla. Ja. Ja, jag tror. Ja, jag är inte helt obevisst det också. Nej. Nej, men du, vet du vad? Dra ner sidorutan. Bara sätter upp den här. Ja. Men jag ska upp med rutan. Ja, akta fingrarna där bara. Så. Blir det bättre? Nej. Nej, men det är för ljust. Ja. Det är så synd, det är ju världens succé i USA det där. Ja väl. Men alltså Britney Spears har ju en sån. Det är ju själva artistnamnet på den där. Nej. Nej. Det var bra. Du, är det nya torkarblad på bilen eller? Nej, det är en ny viskare, ja. Ja? Ja, ja. Det är kjempefin, men vet du vad? Jag tror inte vi ska sätta på den här. Men vi kan göra så här. Det är den sista jag har. Du kan få den för halva priset. Halv pris? Ja. Okej. Okay. Nej men du vet du vad? Gör så, kör upp dit till parkeringshuset. Det är lite mörkare där så kan vi få se den i full effekt. Du bara, jag kan springa för dig, du bara följa mig. Så här, ja. Blev det lite bättre? Ja, nå syns det mye bedre. Nå skjønner jeg hva du snakker om. Ja. Og som sagt, halva priset, 150 kroner. 150? Ja. Men då får du köra bort mig til lagret. Det ligger bare et par hundre meter bort der. Jo, men det skal vi la sovne et litt øyeblikk. Hei, kjære. Du, vet du hva? Jeg sitter her sammen med en kar som er interessert i å kjøpe bilen. Ja. Ja, ja. Nej, vi er bare rett innenfor garasjeanlegget. Ja, greit. Hei. Men, hva er det her for noe da? Det er det som er altså, lydisoleringen og varmeisoleringen. Ah, ja, okay, ja. Hei, kjære. Hva er det du driver med? Jeg står jo og venter på deg. Ja, men du, vi sitter her og tester en lure-TV. Lure-TV? Ja. Men du, der. Er det han? Ja, det er Sebbe. Nei, men ikke ta ned dette her da, Dass. Nei, men du, da ser du ikke jeg lyset. Hei, Sebbe. Du, ta på deg klærne. Du får ikke sitte i nettoen i bilen min. Du, men det er en forkortning av Sebastian. Denne her er helt genial, for denne her kan spare oss mange tusen i året. Hvis vi kvitter oss med denne svindyr-alarmen. Nei, jeg vet ikke. Har denne her i stedet. Men det er din bil, er det? Ja, det er min bil. Ja.
Jo, men dette her den her kjempefin. Ja, jeg hører du sier den. Ja, og en annen ting. I statene så den her blitt kjempepopulær. Ja, vet du hva, dette her Ja, nei, men vi har ikke så god tid. Dette er noe flere kjendiser bruker. Ja, men også, vi må komme oss her. Jo, og så... Og så alle disse her tjuvpakene som driver reker rundt hjemme hos oss, flyr rundt og bryter det. Du, hva dette her for noe? Gåstaver. Ja, men hva skal du med alle disse her? Dette her, og det så billig i Sverige, det koster nesten ingenting. Ja, men det her jo riktig bra greier. Det veldig bra. Og jo, og når vi på campen, så slipper jo Annelise og Roger å komme og passe på huset vårt. Ja, men de gjør det med glede, de synes det helt fint. Ja, men vet du hva, jeg synes ikke det noe særlig overratt at de flyr hjemme hos oss hele tiden. Kurt. Nå må vi komme oss og gå inn. Kan du ta den? Vi kan ikke holde på med dette her. Se her. Ja, jeg ser. 150 kroner. 150 kroner? Ja, det halva priset. Ja, men vet du hva? Da bare betaler vi det. Vi begynner ikke å krangle om 150 kroner. Nei. Vi bare kjøper den, og så kommer vi oss og går. Har du 150 cash? Ja, det er sikkert. Og så lovte jeg det at vi skal kjøre han bort på lageret hans, sånn at han får hentet noen flere. Han kan jo faktisk også prøve å kjøre bilen. Ja, men det er vel perfekt! Er det nødvendig da? Ja, nei, men hvis han skal kjøpe bilen, så må han prøve å kjøre den. Men jeg vet ikke om jeg vil selge bilen min til han. Nei, det får vi snakke om. Så pass på klutsjen. Den tar veldig tidlig. Nei, men. Hva en klutsj? Det den ytterste. Jeg har kopplingen. Og så, jo, og den der, det rattet, må du også passe litt på, for der det mye dødgang. Så du var litt forsiktig i svingene. Nei, det har jeg aldri merket. Ja, men sitter du fast? Ja. Kjører vi. Å, det her var skönt. Ser ut överallt. Det är väldigt skönt. Det är så dejligt för man sitter så högt. Då får man liksom sån god översikt. Det är en väldigt fin bil. Men hur länge har du haft den? Ja, snart en bil. Nej, hur länge har vi haft den? Är det sån 5-6 år? Ja, nästan bort, ja. Och du har varit nöjd hela tiden då? Kjempeförnöjd alltså. Passer så fint til mitt bruk, så jeg har brukt den veldig, veldig mye, altså. Ja, veldig. Så gode baksetter også, altså. Men hur är ni ofta här och handlar? Ja, altså, så länge han bak her røyker, så är vi väl här sånn, cirka, er det sånn en gang i måneden, cirka? Ja. Men du får ju börja snusa. Snuse? Nej. Og det kan dere svenske drive med. Men det ikke bare tobak ni handler? Nei, vi kjøper jo litt annet også. Vi kjøper jo litt bacon og kylling og ja, litt sånn andre ting som vi... Ja, og så supper. Vi har jo veldig gode supper her i Sverige. Og ja, så kjøper vi jo sånn glutenfritt mel. For du skjønner at Kurt han har hatt så mye problemer med magen. Det er sånn skikkelig trøblete greie. Masse vondt og ugreit, ja. Så da, men er det 2 år siden, Kurt? Sånn cirka? Ja. Han fikk sånn diagnose. Så nå handler vi altså alt bare glutenfritt hjemme hos oss. Men det er jo obehagelig til det her. Ja da. Du, er det lenge til du er fremme nå, eller? Nei, nei, det er bare en liten bit bort her. Synes jeg det begynner å drøye. Ja, Kurt, nå må du bare slappe av litt. Ja, men det må vi få lov til å spørre, da. Ja, men det her går helt fint. Nei, det ikke min. Hanne? Nei, men hva faen? Det min. Forlåt. Sorry. Hallå? Nei, du får jo lugna ner. Jeg hører ikke hva du sier. Altså...
Vad sa du? Men jag har ju sagt att du... Nej, men vad fan? Vad ska ske nu? Vet du väl inte jag? Han är ju inte helt god. Var det du ska på nu? Nej. Hanne. Nej, inte du också. Fan! Hanne! Hanne, inte du också. Hanne! Nej. Hanne! Kom. Du slappa. Nei, la han være, og så kommer du og setter deg, så drar vi. Hanne! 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 Hanne, kom og sett deg I bilen. Nå må du ta oss og gi deg med den der krisepsykiatrien din. Du roer deg ned, du kan ikke sitte oppfør deg sånn. Hanne, kling gjerne. Vet du, nå kommer du ut, og så blir du med meg, og så leiter vi etter telefonen. Han jo helt skrullet, da. Ja, det hjelper jo ingenting at du sitter her og hyler og skriker. Men jeg vil ikke ha noe med han å gjøre. Nå må du vise litt grann empati. Empati, ja. Det betyr faktisk å bry seg om andre mennesker, det har jeg hørt. Du og den der jævla empatien din, altså. Jeg så dritlei. Vet du hva? Nå tar du, og så skrur du av den tenninga. Nei, nå drar vi. Og så blir du med meg ut, og så finner vi den telefonen. Nå ringer det. Ja, det ringer. Ja, men kom, let. Jeg hører jo ingenting så lenge du står sånn og skriker. Ja, men prøv å lete på det riktige stedet, da. Men da tror du holder på med deg. Nei, nå har han gått over på svareren igjen. Ja, men da ringer du en gang til, ikke sant? Ringer du? Ja! Mulig. Fant dere den? Hei! Hei! Skal ikke du stå her og klå på kona mi? Nå må du roe deg ned. Jeg skal ikke roe meg ned. Du kan roe deg ned. Du har vært helt uskyldig. Jeg står her og tafser på deg. Nei, slapp av. Nå kommer du her og tar til dette. Nei, slipp. Kom her. Slipp meg. Nå drar vi. Slipp meg. Kom her, nå drar vi. Hvis ikke du slipper meg, så biter jeg deg. Nei, nå kommer du her, og så drar vi. Han her ute. Nei, nå drar vi. Jo, det kan vi. Han en voksen mann. Nei, slipp. Kom her. Du, nå roer du deg ned. Så står du der, og så går jeg og snakker med han, og så finner vi en løsning. Han skal ikke være med å bestemme hva vi gjør. Det jeg som har erfaringer fra sånne situasjoner. Går ikke han erfaring med sånne gale, Mathias? Jo, du gjør det. Da kjører vi han bort til lagret. Så får han ringe til mora si. Tar du og setter deg inn bak? Ja. Ja. Så du aner ikke hvor dumt dette er. Det gidder jeg ikke snakke om nå. Kan du rulle ferdig den røyken? Og så setter vi oss I bilen. Nei! Hei! Jævla kjelting! Nå roer du deg ned.
holder på med? Er du helt idiot, eller? Kom ut, det der var en veldig dårlig spøk. Du, vi hadde en avtale på vekk, du. Du skulle sette deg bak I den bilen her. Ja. Vi snakket om det I sted. Nå gjør du det. Nei, han skal ikke inn der. Jo, han skal inn der. Nå setter du deg inn der. Nei, han skal ikke inn der. Og så kjører vi til det lagret. Det var jo bare et skjemt. Er du helt på bakdur, eller? Den eneste som løsningsorientert der. Gå rundt, og så setter du deg inn. Sånn, sett deg inn. Ikke faen! Sett deg inn! Nei, jeg setter meg ikke inn. Dette det gale hustransporten. Du, nå passer du språkbruken din. Gå rundt, og så setter du deg inn. Ikke faen, altså. Kom igjen, sett deg inn I bilen. Du, nei. Hopp ned derfra. Få han ut av bilen. Hopp ned derfra. Jeg skal ikke være I den bilen som han. Hopp ned derfra. Nei, jeg skal ikke... Nei! Ikke, nei, stopp! Ikke kjør! Stopp bilen! Hvor lenge har du tenkt å henge der? Så lenge det nødvendig. Kom deg unna, og så går du rundt, og så setter du deg inn I bilen. Få han ut av bilen! Nå må du slutte å henge deg. Gå opp! Du, hopp ned! Hopp ned! Så går du rundt, og så setter du deg I bilen. Det det siste vi gjør, altså. Så det rett på ferja.